Lars Ramstad tilbake på Mus da, i Strindheim-klær etter mange sesonger for oss. Lars, hvordan var denne kampen fra sidelinja? Det var en litt sånn tålmodighetsprøve fra oss. For årets del, vi lå nå egentlig fint lavt i presset. Så er en litt sånn første målet pregende ofte i kampen. Så er vi nå, ja, her vi oss kanskje litt andre, men ja, det er litt mye nesten. Litt mye enkle slurrefeil, og så ja, får vi litt lettere mål imot. Men ja, vi tar det med oss at vi ligger noe bra defensivt egentlig, og gir egentlig ikke blink noe mye sjanser. Så vi får ta med oss det, og så ta, hvem er det, neste elg? Det vet ikke jeg, men... Strømmen hjemme. Ja. Får vi ta god treningsuke neste uke, så får vi prøve å ta dem hjemme nå. Hvor er fotballskoene dine, Lars? Har du lagt dem bort, eller? Ja, de ligger litt i... Jeg lånte dem bort til noen andre på laget, så de forbryter meg så lenge, så det er litt dårlig knæ, så... Det er litt vanskelig å spille fotball når man ikke får til å springe enda. Så vi får nå se. En vakker dag kanskje blir fotballskoene på igjen, men jeg får håpe at det dagligdagse går fint først. Fint å se deg igjen, Lars. Hyggelig, takk sammen.